dere reiser da fra universitet til universitet for å da seminar rundt dette med korrupsjon og antikorrupsjon. Har du, dere har jo vært på universitetet tidligere også. Har du, hvordan føler du at norske eller studentene da, har de noe mye kunnskap rundt dette temaet fra før, eller hvordan føler du? Vi har vært nå på Stavanger og Bergen, og vi føler at det veldig mange som kommer, men at det det et engasjement, og det mange spørsmål, så vi opplever at, på en måte, at de som kommer har stor interesse om det. Og så tror jeg det, utover det da, så tror jeg det en problemstilling man kanskje ikke så ofte møter som student, men jeg tror man kommer ut i det arbeidslivet. Og så tror jeg det også en sak som ikke snakkes nok om i Norge. Så jeg tror absolutt det behov for at man lærer mer da, selv om interessen er der. Men er det sånn at mange har mye kunnskap om det fra før, eller er det slik at er det mange folk som vet mye om temaet fra før, før de kommer på disse seminarene? Jeg tror folk vet litt, og litt om på en måte størrelsen problemet, og ser at det er noe man må gjøre noe med. Men jeg tror det er ikke så mange som har personlig erfaring med korrupsjon. Jeg tror heller ikke det er så mange som har fått det inn, gjennom undervisningen. Så akkurat der så ser vi et stort behov for at folk skal lære mye mer. Fordi at selv om man ikke har opplevd noe nå, så langt i studietiden, så tror jeg at det er veldig mange som kommer til å møte disse utfordringene når de kommer ut i arbeidslivet. Og det er det man skal forberedes på gjennom studietiden. Er det slik at dere håper på noe eget fag eller emne som bygges rundt dette, som kan gå gjennom universiteter i fremtiden, eller? Ja, vi ønsker veldig at norske universiteter skal sette fokus på det. Og det gjør vi fordi at vi ser at det er økt etterspørsel etter denne kunnskapen fra både privat sektor og offentlig sektor. Og fordi vi tror det norske bedrifter vil tjene på å ha ansatte som vet noe om korrupsjon. Og så tror vi at det er bra for det norske samfunnet. Og så ser vi også at på en måte, i en sånn globalisert verden sånn som vi er i dag, så vet vi at Norge påvirker andre land i verden. Gjennom blant annet norske selskaper som driver business andre steder, gjennom bistand vi gir. Og da er vi helt avhengig av at de som jobber for de norske selskapene, de som bestemmer over den bistanden, har en forståelse for det problemet og hva vi kan gjøre med korrupsjon for å unngå da, i størst mulig grad. Så derfor ønsker vi at det skal bli en del av den utdanningen norske studenter møter på universiteter. Så er det om det skal bli et eget emne, eller hvordan det skal bli en del av timeplanen. Der tror jeg universitetene selv vet best hvordan det passer inn i ulike studieprogram. Men at det må settes fokus på, det tror vi er utrolig viktig. Du har jo da mye erfaring rundt dette, og jobbet mye med dette med korrupsjon og antikorrupsjon. Og da ser du også viktigheten til dette å ta det videre ut i universiteter og sånn. Ja. Kan du fortelle litt hvorfor du mener at det er viktig at norske studenter får en mer bevissthet rundt dette? Ja, det er egentlig en del av det som jeg mener er viktig, at vi i Norge i mye større grad snakker om korrupsjon. Ikke bare som et strafferettslig område, altså det er en straffbehandling etter straffeloven, men også som et samfunnsansvarsområde. Og norske politikere har i hvert fall sagt at korrupsjon er et samfunnsansvarsproblem på linje med menneskerettighetene, arbeidstakerrettigheter, miljø. Men vi har ikke på en måte tatt det inn av oss, slik at det er viktig at kunnskapen økes, og da er studentene viktige, for de skal inn i samfunnet. Det er også nødvendig med mer kunnskap, ikke minst hos politikerne selv, og hos folk flest, og hos næringslivsledere og de ansatte, men vi ser at det trengs mer kunnskap, mer informasjon, mer diskusjon, og derfor er det tiltaket her veldig viktig, at dette kan komme inn også på universitetene. Tror du det er sånn at norske studenter og fremtidige ledere blir litt overrasket over at hva slags type korrupsjon som også finnes i Norge da? Ja, for jeg tror at en av grunnene til en av konsekvensene av at vi ikke snakker så mye om korrupsjon, er at vi kanskje tar inn over oss dette som et problem som gjelder for mange andre, og ikke oss. At en litt naiv holdning til utfordringen rundt korrupsjon, og at man derfor kanskje blir litt overrasket når man kommer ut i arbeidslivet og møter dette problemet uten på en måte å være forberedt. At det skyldes jo også at organisasjonen selv ikke har mye trening og kunnskapsøkning på dette, men derfor er det viktig altså at dette begynner allerede på universitetene.